Velkommen til konsert. Bø Gospelkor så heldig at de får atter en gang lov til å samarbeide med Bant. Det har vi gjort mange ganger før, og vi elsker det. Det helt fantastisk. Vi veldig glad for at vi får gjøre det igjen i kveld. Vi har en bitteliten oppvarmingsavdeling for dere før Bant kommer på scenen. Og vi hørte nettopp Lars Bremnes sin Astronomi med Gospelkoret og Charles Bjørsson på piano og Ida Katrine Falk som solist. Synes vi skal gi dem en ekstra applaus.